Når du skal legge lektegulv, så må du ha en avstandskloss med nøyaktig bredde på hva du vil ha. Nå følger vi 2 millimeter her, så da har jeg splittet til et treverk som jeg kan sette i spenn imellom. Og så er det viktig å ikke skru alt for langt ned. Og så tar du klossen, og så er det fint å gi den et trøkk inn, som blir elvehånd. Så når du skrur, så er det fint å holde på linje med de andre skruene. Så må du passe på at du treffer i lekta du har lagt under gulvet. Og så ikke skrur dem for langt ned, for fare for å treffe i pappen under, da kan det jo bli høl.